Sånn. Helvete! Så fett det forbannet. Det er sånn, come shot on wait. Jeg skal komme, men jeg vet ikke når, jeg vet ikke hvor mye. Jeg bare skal. Jeg må slutte å ese min burger. Du klarte faen ikke ny verdensrekord engang. Skuffa, skuffa, skuffa. Helvete! Du! Nå kan vi åpne. Jeg poker. Lapa, du! Vi står sprute fett eller noe. Hvordan her ligner på ei rav? Det blir faen ikke å smake noe. Nei. Helt riktig, Sverre. Du var helt riktig. Du kommer til å smake en faen. Ok, det er 17. forsøk. Yes. Nei. Siste lille biffen. Manado. Det er ikke sånn mannevån kjate. Ikke rart å svømme til bare 8. Åh. Oh. Hva seriøst jeg blir av det her. Det er gøy. Det gjør vondt i magen, for faen. Prøv å få nytt igjen. Migen, nei. Prøv å få nytt igjen. Nei. Nå blir det slapp i fesken. Se på den. Apefett her. Dette kommer ikke til å bli godt. Altså, dette kommer til å smake svart. Og så er det når vi har sølt så fette masse på teppet. Den eneste trøsten vi har er salandskips og dipp som ligger 4 timer for lenge i kjøleskapet. Nei, nei, nei. Seriøst? Du må roe deg litt mer. Få deg litt sukkerfri cola. Det ser ut som det er dans. Hvis du ser rar den pola. Du stinker seg natt her en annen gang hardt. Åh, for helvete. Ille. Jævlig stykk. Vi kan prøve. Steaky. Oi, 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 ser heil ut nå, ja. Snadder.